Yeah, I scoped it. Hvorfor slår kontrollen seg av? Hva som feiler da? Det står jo en lade. Ja, jeg ser det. Men spørsmålet om vi har tatt alle sammen. Ok, da. Åh, heller man hvor det legger da. Kanskje etter nettet var piss off. Hva er det? Fortsett ikke ned tidligere. Var han ute her? Og jeg har mykket den ute. Da er ikke noe... Ja. Deilig. Hva sniper du plukket opp nå? Lilla bolt. De er jo på den haugen der 282, cirka. Så du får ikke kill på den. Da var han amigoen. Men hvor var han når du hittet han da? Nei, hvorfor legger det sånn? Drittnett. Plutselig dette er ned. Plutselig bare spretter han bort. Nå går vi vekk fra cirkelen der. Er det fyr borte nå? Altså, kontrollen som... Altså, er det seriøst med AIDS å få? Kontrollen som sier av, og legger den.